Hva har du planer om å gjøre med ditt ene fantastiske og dyrebare liv? Hos LifeWave stiller vi oss det spørsmålet hele tiden. Fordi vi mener at du bør få alt du ønsker ut av livet fra og med I dag. Som en bølge full av energi, vakker og hypnotiserende, men samtidig ustoppelig. Noen ser på bølger som en massebevegelse, I stand til å forstyrre status quo, med kraften til å forvandle det vi ser og hvordan vi føler oss. Vi her for å hjelpe deg med å skape dine egne bølger. Og det begynner med å leve godt og føle seg vel, både innvendig og utvendig. Fordi når du på ditt beste, opplever du verden annerledes. Med mer energi og optimisme. Med styrken til å gå foran som et godt eksempel. Til å skape menneskelige forbindelser. Og til å skape nye muligheter. Muligheten til å gjøre hver dag mer spennende. Og til å bli med I et fellesskap av mennesker som gir deg godt humør. Og som hjelper dem å få mest mulig ut av ditt fantastiske og dyrebare liv. Alt begynner her. Alt begynner nå. For kroppen din, for huden din, for helsen din. LifeWave. La det skje. La det bety noe.